Hola amigos, tirsdag 4. februar 2014. Det er ikke en dag som er enormt fin. Det er mye skyer, og det, ja, det er ikke mer enn 15-16 grader, så det er ikke akkurat noe kjempevær, nei, det er ikke det. Men værmeldingen sier regn, det gjorde han i går også. Det har det ikke akkurat kommet noe av da. Det regnet natt til i går, men siden har det ikke regnet. Så vi får jo en del bedre vær enn det værmeldingen tilsier heldigvis da. Vi har tenkt oss en tur til Proserpinaen. Det er vel kanskje strengt at det ikke er fint nok vær til det, men vi får sitte innendørs. Vi skal spise katalansk pølse bort i farven. Og håpe at disse skyene forsvinner. Nei, ha en fin dag! Det er ikke så aller verst her, men det kunne godt vært mye, mye mindre skyer her.